varm. Jeg ble holdt sånn varm i brystet. Bare sånn, kjenne at det er behagelig, liksom. Thomas bare har pappa på hensvinn i øret, liksom, og så bare sånn. Oi, jeg må liksom huske det. Kan du minne meg til det? Altså, det er litt sånn. Så jeg merker da også at etter at jeg begynte å søke Gud og følte meg mer som en kristen, så har jeg fått det så mye bedre. Jeg vil si at jeg synes det er kristen. Ikke går alt for masse kirker da, men jeg synes det er kjekt å ha noe å tro på. Noe godt, på en måte. Kristendommen fikk jeg vrangstro på i 12-13-14 års alderen. Jeg var på søken etter en plass, et ståsted. Jeg var på bedehuset i Brattvåg. Det var dårlig vær ute. Jeg og en kompis gikk inn der, bare for å høre hva de snakket om. Og da var det midt i andakta. Så var det da en dame som oppdaget etter vi to ungdommer kom inn. Og hun dame gikk opp frem på talerstolen. Og så sa hun det at vi må be for disse to guttene. Dagfrøen Vidar som kom på besøk til oss. Vi må be for dem. Hva vi gjorde da? Jo, vi gikk hjem. Altså, selvfølgelig, det er godt og vondt på alt. Det, altså, og jeg tror vi har ekstremister i kristendommen med. Men jeg tror på en måte kristendommen er mer liberal enn mange andre religioner. Fremmefrykta, det er vanskelig å gjøre noe med, tror jeg. Det ligger latent i oss alle, tror jeg. Litt mer fordommer på bygda enn i byen, kanskje. Det tror jeg. Men kanskje litt sunt også for oss i Norge. For jeg synes vi har rett til å ta vare på vår religion og vårt folk. Og på en måte alle velkommen, men ikke for enhver pris. Søre Sunnmøre ligger i det kristne bibelbeltet. Og i Volda kommune finner vi den kristne gruppa Vox. Denne gjengen er aktive i den lovsang. Og de finner gleden i å dele felles tro. For dem er Gud en far, en rådgiver og en hjelp i vanskelige tider. Og lovsangen, den er en erklæring til Gud. Jeg vet ikke hva sangen vi skal ta, men fyrer dere. Ja, vi er nødt til å ha litt. Men iPaden min ligger der. Jeg tror også kanskje folk tror at vi kristne tror vi er syndfrie, liksom. Folk tror at vi er litt høye på oss selv og føler at vi er bedre enn andre, da. Men vi er jo ikke der. Det er jo så enkelt som at ikke en sjel i verden er syndfri, enkelt og greit. I hvert fall, altså jeg har den beste kompisen min hjemme. Jeg er ikke kristen og Og han sier, er det ikke kjedelig, liksom? Og jeg sier, nei, det er jo ikke kjedelig, liksom. Det er mange som tror at hvis du blir kristen, så må du slutte å gjøre, slutte med alt du holder på med, og bare stu helt om på livet. Nei, ikke nå, altså, men hvis jeg skrur den, hvis jeg reser til den. Som et vanlig liv, liksom, jeg gjør. Det finner på mye rart, jeg, altså. Hallo, hva skal jeg gjøre det? Du kan gjøre det. Den heter Vox. Eller skal du kjøpe noe selv? Nei, det skal jeg ikke. Har du hentet Vox? Ja. Takk for det. Ja. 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 Må du ha noe fudge? Har du ikke fudge? Kjekt, fordi det er en plass der du kan samles og på en måte være deg selv. Ja, det er nesten litt, det er nesten en familie på. Jeg synes
så här liksom Ina sa ja Solberg är kakbakare han sa liksom ja jag är bara här för en liten bit så. Han gör husrum så då. Jag kunde aldrig ha vitt. Jag sömnade. Som kristen å være alene, så er det veldig lett å på en måte skli litt ut. Altså, det er vanskelig å opprettholde tro når du er helt alene. Fordi det er så mange påvirkninger rundt deg hele tiden. Det er det kristne miljøet jeg virkelig har fått mye venner. Det er så lett å skape forhold og relasjoner med folk. Ok, fordi for meg så er Gud på en måte litt som en far. Og jeg har liksom litt sånn, nesten en sånn relasjon med han. Jeg må bare sånn, oi, nå har jeg dårlig tid. Og far, kan du liksom hjelpe meg sånn at jeg rekker bussen? Altså, bare, det kan være helt, alt for helt hverdagslige ting til litt mer personlige ja, ting. På kvelden, altså hvis jeg har en travel dag, så kan jeg legge meg ned i senga og bare sette på noen lovsanger og bare si Gud, her er jeg liksom. Hvis du har noe du skal si, så hører jeg etter. Og da er det ofte jeg får noen bilder i hodet, eller et bibelvers jeg skal lese, eller... Da begynner vi. Velkommen til del 12. Det kan hende at det er en her i salen som trenger å gjøre akkurat det som du tenker på, det du... Ja, det du tenker på, eller jeg opplever det nok, sant? At man må ikke føle masse åndeligheter for å ja, være med Jesus. Hei. Det er ikke så ofte jeg har vært her oppe. Men jeg tenkte jeg skulle fortelle deg litt. I hvert fall i året, så var det et veldig spesielt år. Jeg har møtt eller kjent mye på det med lengsel. At jeg kjente jeg lengter etter mer av Gud. Lengter etter noe mer spennende. Det vi som ofte føler er at når det er på det verste av lengsel, så vet jeg at da er jeg mest sulten. Jeg trenger mest å bare lese litt i Bibelen. Det er ganske rart egentlig. Men når jeg bare har lest litt, så er liksom alt ok. Ja, det var bare det. Når jeg sier til folk at jeg er kristen, så er det man sier sånn, åja, du drikker ikke, for eksempel. Eller, du skal vel ikke ha sex før ekteskapet, er vel et av de mest vanlige spørsmålene, eller spørsmålene jeg får. De tror, eller de hiver veldig mange kristne under en kam, da. Det er greia med at det er folk ikke vet noe om, det er de litt redde for, egentlig. Og folk trenger ikke nødvendigvis å være redde for det, for de er sikkert usikre og vil ikke ta noen stilling til det, og derfor spør de bare spørsmål som da kan være, som for å prøve å motbevise, da, tenker jeg.
mitt tilfelle så har jeg alltid har fått respekt for det jeg tror på da. Jeg har aldri, det ingen som har sett ned på meg, tror jeg, i hvert fall. For det jeg tror på. Jeg synes fordommer farlig. Altså det farlig å ha fordommer, og jeg prøver å ha så lite fordommer som mulig. Det jo umulig ikke å ha fordommer. For du går jo og tenker på ting hele tiden. Gud driter om du synger en halvtone for høyt eller for lavt, eller om du synger teksten feil. Han vet at du står der, og du er klar. Du har lyst til å møte ham, sant? Det er det som teller.